Hei og velkommen til en ny episode. I dag så spiller vi litt Overwatch uten facecam. Litt sånn som live commentary inspirert av Muselk-serien. Jeg tenkte at jeg skulle ta oss og spille litt Widowmaker for å få opp sniping gamet mitt. For som dere kan se, så er jeg ikke akkurat den beste sniperen. Ja, jeg tok en. Ok. Nå er det noen som vil smake på dette. Unntatt de gale fansene på internett. Enkelt. Åh, så dere det? Så dere det, folkens? Jeg føler meg ganske stolt med den akkurat. Eller egentlig, mener jeg. Det var ikke sånn, jeg bare kom og så boom, og så boom, og så døde han. Åh, jeg kom akkurat opp der. Ok, så må jeg bare flanke rundt en bitte grann. Ta så, vær litt Spider-Man. Og så kom jeg opp her igjen, for jeg vet ikke helt hvorfor jeg gjorde det egentlig. Ok. Dette her ser ut til å være en ganske bra plass. Åh, det var ganske dårlig av meg. Skal jeg være helt ærlig. Ok, la oss ta oss og reroade. Og så, åh nei, de har funnet meg. Nei, åh, jeg har alt uansett, så det går bra. Jeg vil ikke snakke om det. La oss bare gå vekk fra det replayet, og drikke noe vann. Hei til deg også, Lolhag. Jeg prøver alltid på seriøsen trickshots, selv om det er sånn at jeg ikke kan snipe til vanlig. Oi da. Jeg så noen der. Ok, jeg synes som at de gikk tilbake til basen sin. Nei. Ok, jeg kan bare vente. Jeg kan bare føle som etter å bare komme seg nærmere og bare angripe meg. Ja, der er det hun. Åh, nei, hvor kom han fra? Hvor kom han fra? Selvfølgelig kom det en Roadhog. Åh, en Symmetra faktisk. Altså, jeg får gjøre det enda her. De har 500 else. Dette tenkte jeg virkelig ikke på. Shield generators. Nei. Jeg har et oppdrag, og det er å finne shield generatoren deres. Og ødelegge den, for vi kan virkelig ikke la dem ha 500 helse. Pluss Lucio boosten. Oi da. Løp! Løp! Nei! Det er dårlig gjort da. 500 helse. Ok, jeg tror ikke at det kan være... hun her. Hvem er det noen som kan... Sembra, nei. And everyone. Vent litt. Ikke si at shield-generatoren deres også får ekstra helse. Jeg kan ikke gjøre noe annet enn å bare sass og se på dem dø. Jeg tok henne. Ok, nå må jeg bare snike meg opp her. Nei. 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 Dette er jo som et minefelt.
Jeg skulle vente på at den skimmertoren gikk forbi, så at jeg bare kunne hatt så skitten fyrt løs på den greia. Winston reporting. Here I am. Ok. Oppdraget mitt er å ta ned disse dumme greiene. La oss bare ta så hacke den. Ah. Nei. Det er så typisk meg. Men jeg har heldigvis vann. Jeg klarer ikke å feile på det. Ok. På tide. La oss bare hacke den på nytt. Ok, sånn. Å nei, å nei, å nei, å nei. Ja, ja! Ok, jeg gjorde oppdraget mitt i hvert fall og fikk ned greia deres. Så nå har de mistet 75 helse. Som betyr 425 helse igjen. Yay! Ok, jeg har i hvert fall gjort oppdraget mitt såpass langt. Nå må jeg bare finne... nå må jeg bare finne tre andre... Ok, jeg må snike meg hen hit. Ok, på tide å aktivere invisibility. Å nei. Å nei, jeg er ute herfra. La oss bare komme og sjekke herfra. Ok. Jeg vender meg herfra. Ok. Nei! Enda et troll! Å nei. La oss bare ta så... Just keep running, just keep running. Nå burde alle trollene deres være borte i hvert fall. Hvorfor er de ikke borte? Dette gikk ikke som planlagt. Jeg trodde at trollene skulle gå bort hvis man... Det er litt dårlig gjort. Gøy. Så ja. Ok. Nå er jeg på tide med mitt superhemmelige oppdrag, som ingen kommer til å skjønne noe av. Nei! Jeg har i hvert fall tatt to teleporters, så jeg er fornøyd. Jeg kan nesten bare høre den indiske sangen bare i bakgrunnen. Nå er på tid for meg å redde dagen! Come on! Nei! Nei! No! Blir på hvorfor simmeltrafikket. Det er galskap det der. Å nei. Jeg bare stod der og så på. Jeg mener, hva annet skulle jeg gjort egentlig? Det var ikke noe annet utvei enn det. Tenk at vi rekker en runde til. Så jeg ser dere da. Åh, jeg er tilbake! Tre snipers, nei, men to snipers er det alltid bra. Må alltid få trent opp enkeskillsene.
som da, eller nei, enkeferdighetene som det har vært på norsk greie. So yeah. What? Oh, oh yeah. Da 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 da. Jeg har fortsatt sånn flashbacks fra Symmetron. Det var en ganske bra kast, egentlig. Jeg har blitt hacka. Men jeg kan bare gjøre sånn her. Ok, jeg må planlegge sånne episke trickshots nå. Damn. Det var en sniper der, tydeligvis. Sniper, keep your heads down, dør. Det var en bra sniper også, egentlig. Hva? Hvordan fikk spille tankegangen om at jeg skulle hende dit når jeg sikta? Det er ikke sånn, jeg sikta der, men så han er der, basically. Jeg gjør noen. Jeg er redd for å stikke fram hodet mitt. Ok. Men i hvert fall en av snapperne døde. Nei. What? Ok. Nei. Hvordan kan jeg meg bak hit? Oi da. Å nei. Jeg så han ikke. Nå er han så plutselig. Vet du hva? Hvis en Hanzo-kamp han vil ha, en Hanzo-kamp han skal få. Min gamle main. Ja! Ok, jeg er med neste mann. I worked hard on that. Ok. Hvordan klarte jeg å bombe der? Da vet man at jeg ikke har spilt Hanzo på en god stund. Ok, jeg hører på... nei! Hvor er hun? Hvor er hun? Ha! Too easy! Au, det gjorde jo litt vondt, det. Yeah, boy! Ok, nå kan jeg kanskje spille litt hodhugg. Min foreløpig main. Inntil han med sin klinje nerfa. Og da kommer jeg til å finne en annen min. For at jeg er såpass lat. We're all animals. I can't wait to get into a fight. We're all animals. Ok, hvis det ikke går bra med Roadhog, så skifter jeg til Symmetra.
Man må basically bare ta og gjøre alle til en mikrobølgeovn. Å nei. Allerede blitt skutt. Dette kommer til å bli et lite problem. Yeah, boy! Ok, bare healer opp litt grann. Ok, det en... Ok. Jeg kommer til å være skjold litt, Mr. President. Jeg ikke et veldig bra skjold, ok? Han var god til å fokusere på en person. Det unnskyldningen min. Ok, jeg tenner Farron. Jeg kan ikke bare ta så... Boom! Der! Der døde hun. Og så bare healer jeg opp litt i kanten. Ah! Ah! Hvor kom han fra? Jeg må komme til å ta så healer opp litt i kanten, takk. Ok, hvor ble det av Harambe nå? Harambe? Døde Harambe? Nei! Harambe! Ok, jeg må komme meg opp dit. Og passe på at de ikke kan skade noen flere. Ok. Er det særlig bare en person som bare tar over hele greia? Nei! Ikke lenger nå! Og så healer vi opp litt, siden det ble veldig lavt. Er det der? Ok. Det er jo under kontroll igjen. Å nei, drager! Å nei! Cowboy, dude! Nei, hva var det? Hva var det? Hæ? Det der var dårlig gjort. Selvfølgelig kommer Winston og bare tar og slår meg ned. Ok, hvordan traff ikke den? Den her skulle truffet. Og nå har han ulta, så nå anbefaler jeg ikke å gå inn der. Jeg er sikkert død. Sitt nede, Harambe. Tenk på det du gjorde, sa, ok? Skam deg. Nope. Winston, jeg går ikke på det igjen. Å nei. Jeg selvfølgelig har en soldier nå. Vant vi. Wow. Jeg mener, ja, jeg visste det selvfølgelig. Hvis dere ikke denne episoden vil ha mer, trykk på like, så skal vi slage med, trykk på abonner for meg med Bjørnmenn, skriv i kommentarfelten. Hvis dere vil at jeg skal spille noe med Anna, og det er bare en ting å gjøre, Bjørnmenn ut, og ha det.